hvis du føler deg bedre med originaloptikk, hvis det gir deg liksom, åh, nå har jeg det beste, nå skal jeg ut og ta de beste bildene, ja, så kan det fort være verdt hele den prisforskjellen. Velkommen tilbake til Fotopodden, Foto.no sin egen podcast. I dag, Erik, skal vi snakke om noe veldig interessant nå. Ja, det skal vi. Noe som vi snakker om litt i vårt åpent nye kontorlokale på Barcode, siden vi har gjort et par tester mellom originaloptikk og tredjepartsoptikk. Yep. Og det var såpass mye informasjon som vi ønsket å formidle ut, at det ble litt for mye informasjon til å ta i en YouTube-video. Men vi har laget en YouTube-video på det, og vist litt forskjellige tester, vist objektiv mot hverandre og sånne ting, men vi må gå litt mer i dybden i dette temaet. Og det det vi skal i dag. Og ikke bare i dybden, men litt i bredden også, egentlig. Litt i bredden, litt i dybden, litt overalt. Det blir litt generelt. Litt generelt. Ja. Så det evige spørsmålet, hva best mellom original- og tredjepartsoptikk? Ja, absolutt. Skal vi oppsummere? Ja. Med en gang. Det det. Sant. Og du har jo, la oss bare liksom, ok, si et originaloptikk er jo, vi skyter jo på et Canon-kamera her, og vi skyter oss på et Sony-kamera, bare for å se hvordan de går opp mot hverandre. Vi har jo Canon-optikk, og vi har Sony-optikk på disse kameraene. Men du har Sigma, du har Tamron, du har Samyang, du har alle de forskjellige merkene som lager objektiver til disse kameraene, som ikke en del av merket. Men de funker på kameraene for det. Det gjør de. Nesten alltid. Nesten alltid. Ja. det er sant. Og du har veldig mange forskjellige objektiver, og noen ganger så prisforskjellen veldig stor. Og det der man begynner da å lure på hva den store forskjellen fordi de har samme brennvidde og samme blender, men prisforskjellen er der. Vi kan jo begynne litt historisk, kanskje. Altså, hvis du går tilbake til... La oss starte på begynnelsen. Ja, i gamle dager. I gamle dager. Før man hadde autofokus, så var det veldig lett å lage et objektiv. Fordi alle objektivene hadde blendering, og alle hadde fokusring, og det var bare å lage en fatning som passet på et kamera, og vipp, så hadde du et objektiv. Ja, du må ta litt glass og sånn da, men du trengte ikke en masse elektronisk kommunikasjon mellom kamera og objektiv. Så kom autofokus, og da ble det jo litt vanskeligere å lage tredjepartsoptikk, for da måtte man enten drive reverse engineering, som det heter på godt norsk, for å finne ut hvordan kamera og objektiv snakker sammen, eller så måtte man ha en avtale med kameraprodusenten. Og det var ikke alltid man fikk. Og sånn det egentlig fortsatt i dag, at du må enten gjøre det litt ulovlig, og da kan du risikere å bli saksøkt av kameraprodusenten, eller du kan ha en avtale med kameraprodusenten, og da kan du jo gjøre det på en skikkelig måte, men av og til med visse begrensninger, fordi kameraprodusenten vil beholde noen fordeler selv. Så for eksempel til Canon EOS RF, så finnes det ikke per i dag tredjepartsoptikk med autofokus. Nei. Så vil noen arrestere meg på det, fordi det finnes, men det ikke salg, det egentlig jeg prøver å si, for det fantes en stund noen Samyang-objektiver, men de måtte trekke tilbake, fordi de fikk det ikke lov til å lage. For der hadde de antagelig ikke noen avtale med Canon. Mens på Sony så finnes det mange merker. Så der det veldig individuelt hva de forskjellige velger å gjøre. På EF så finnes det fra mange merker, altså Canon EF-fatning så finnes det på mange merker. Så det en sånn, det mye politikk da, fra produsentens side. Ja. Og så finnes det jo tredjepartsoptikk som ikke har autofokus, som ikke har den kommunikasjonen med kamera, og da kan jo hvem som helst egentlig lage det. Ja, så lenge det har fatningen som gjør at det passer, så det egentlig bare å tutte skjer. Ja, så til spesielle objektiver, kanskje makroobjektiver og litt sånn spesielle vidvinkler og sånne ting, så trenger man ikke alltid den autofokusen, og da det veldig greit å bruke noen av de, for du får utrolig mye for pengene noen ganger. Det gjør det absolutt, og vi har jo testet et par av dem, men vi har jo 7-Attisans for eksempel, som har disse objektivene som helt manuelle da. Ja. Så du må styre blender og fokus på objektivet, og det du også må gjøre noen ganger når du skal bruke dem, før du skal bruke dem, at du må skru på det at kamera fortsatt vil ta bilder selv om den ikke har noe objektiv der. Ja. Fordi det noen ganger kamera setter en stopper på å ta bilder hvis det ikke gjenkjenner at det et objektiv. Og den vil ikke gjenkjente objektivet, fordi de kommuniserer ikke med hverandre. Nei. De har ikke de der sånn, de taggene. De elektroniske kontaktene som inne der. De mangler. Ja, de mangler.
Og det gjør jo også at du får ingen metadata fra disse objektivene. Så hvis du tar et bilde, så kan du ikke se hvilket objektiv det tatt på, brennvidde, blender og så videre. Du kan selvfølgelig se lukkertid og ting som stiller ISO-verdi som stilles i kamera. Mm. Men ting som kommer fra objektivet vil du ikke kunne vite. Og det er noen ganger på de objektivene hvor du får en viss type karakter, en viss type look på bildene dine som du ellers egentlig ikke får. Så det er, lønner seg egentlig liksom at det er kult noen ganger å teste og eksperimentere litt med de objektivene, for å se på en måte at du får en liksom unik stil da på bildene. Mm. Og noen av dem lager også objektiver som ikke finnes fra originalprodusenten. Ja. Altså når vi er inne på disse som ikke snakker med kamera, så har du jo sånn 35 mm 0,95, eller en 2x makroobjektiv, og den typen ting da. Ja, veldig spesielle objektiver. Ja, og det er litt morsomt. Ja. Og noen ganger så koster det ingenting. Eller, det gjør det, men det koster nesten, altså, latterlig lite, noen av de uten autofokus og uten bildestabilisator og uten kontakter. De er ofte vesentlig billigere enn de med. Og der er jo prisforskjellen ganske sånn selvforklarende. Mm. Men når vi tok og gjorde et par forskjellige tester, så vi jo et veldig enormt prishopp mellom, noen ganger mellom Sigma og Sony for eksempel. Mm. Uten at kvalitetsforskjellene nødvendigvis var der. Ja. Ja. Og altså, den korte versjonen av det er at i valget mellom originaloptikk og ikke-originaloptikk, så vil alle velge originaloptikk hvis alt annet er likt. Ja. Så derfor så må du enten betale mindre, eller få mer, eller begge deler, med en ikke-originaloptikk. For ellers så vil folk velge originaloptikken. Og så er det ikke alltid så vanskelig nødvendigvis å gjøre det, fordi merkeprodusentene, de tar jo betalt for merkenavnet. Altså, går du i en skobutikk og kjøper en merkesko, så er den laget på en fabrikk i Vietnam eller Kina, hvor de også lager 18 andre merker og ting som er no name. Og produksjonskostnaden på en sko til 1500 kroner er kanskje en hundrelapp. Og resten er markedsføring, branding, alle de greiene rundt. Og hadde du kjøpt en no name, så hadde den kanskje kostet 500 kroner i Norge. Ja. Og da skjønner du at du betaler ganske mye for merket. Og jeg sier ikke at det er så mye på kameraobjektiver, men det er klart at kjøper du et objektiv du står Canon på, så betaler du for at du står Canon på det. Ja. Men det gir også noen fordeler. Altså ikke bare at det står det da, men Canon vet bedre hvordan Canon fungerer enn alle andre. Og det gir jo en fordel til disse objektivene. Og når jeg innledningsvis sa at de nesten alltid virker, de tredjepartsobjektivene, så er det fordi at det hender at kameraprodusenten kommer med en firmware-oppdatering som gjør at noen tredjepartsobjektiver ikke lenger vil autofokusere, for eksempel. Ja. Autofokusen slutter å fungere. Og da må man oppgradere firmware i objektivet også, og så fungerer det igjen. Mm. Og i dag så kan du jo få sånne bøkker, som vi kaller det, altså sånn endestykke du kan sette på objektivet for å koble det til PC-en for å oppgradere firmwaren på tredjepartsobjektiver. Okay. Det har i hvert fall både Sigma og Tamron har det. Og da er det veldig lett hvis du har en sånn å oppgradere firmware, og da er det ikke det noe stort problem lenger da. Men det er bare noe du er nødt til å være klar over, ja. I hvert fall. Hvis du på en måte er veldig avhengig av at alt skal funke 100% hele tiden, ja. Så er det noe som er viktig å være klar over da. Mm. Og ofte kan du gjøre andre ting med disse også. Du kan sette en del andre innstillinger med en sånn puck. Mm. Og det gjør det til en veldig interessant sak å ha, men har du ikke den, så må du gjerne levere den inn til service da, for å få oppgradert firmware. Ja. Eller hvis det er gamle objektiver som de ikke støtter seg. Men så er det en del andre ting med originaloptikk som vi liker. I dag så har jo nesten alle kameraene mulighet for å kompensere for ting som fortegning, diffraksjon, vignettering. Altså vignettering, at det blir mørkere i hjørnene. Diffraksjon, at du får en uskarphet når du har en veldig liten blender. Og fortegning, at rette linjer i kanten særlig ikke er helt rette. Og det kan kameraene kompensere for. Og si at jeg vet hvordan dette objektivet tegner, og da vet jeg hvordan jeg skal rette opp. Og det kan ikke kamera vite på et tredjepartsobjektiv. Så selv om de ville ønsket å gjøre det, noe de vanligvis ikke ønsker, så hadde de ikke kunnet gjøre det. Og særlig det med diffraksjon krever mye regnekraft. For du må regne på hvordan feilbrytningen rundt kanten på blenderen er, for å kunne vite hvordan du skal kompensere for det. Så det er en krevende øvelse, og alle disse tingene går kun på originaloptikk. Ja. Men, når det er sagt, så er det jo ofte at Lightroom eller tilsvarende programmer vet alt dette her. Ja. Og da kan du gjøre det der. Men skal du ta et JPEG-fil rett ut av kamera og sende ut i verden, så får du ikke
de kompensasjonene da, med tredjepartsoptikk. Igjen, det er liksom en sånn type ting som du må bare være klar over da. Ja. At du må fikse det i Lightroom etterpå, og det er bare å si på en måte i Lightroom hvilket objektiv du tok bildet med, og så vil det bare fikses der. Men det er sånn å si, det er fint å være klar over det. Ja. Så det er visse ting, visse workarounds som man må gjøre, for at du skal liksom få den så den samme kvaliteten da, på original. Mm. Og i dag så er det jo veldig mange objektiver som har optisk omtrent den samme kvaliteten, eller kanskje til og med bedre i en del tilfeller, enn originaloptikk. Men det er også relativt nytt egentlig. Ja. For før 2012 kanskje, så vi ikke det. Da var tredjepartsoptikk billig optikk, det var for de som ikke hadde råd til originalen og så videre. Det var det billige alternativet. Jeg var en av de. Ja. Du er ikke alene om det. Nei. Og så kom Sigma med 35mm 1.4 for Canon EF og Nikon F. Og plutselig bare endret hele markedet. Altså, det objektivet gikk i ring rundt Canons 35mm 1.4. Så kan det i teorien være at Canon sin var litt raskere på autofokusen. Hvem er det som er avhengig av en lynrask autofokus på en 35mm? Det er ikke så veldig mange. Optisk var den mye bedre. Canon sitt var et L-objektiv, men et av L-objektivene som ikke var værtett. Da. Så da hadde ikke den fordelen. Og det kostet halvparten. Jeg husker også, var det 1835 1.8 fra Sigma til kroppet sensor. Til, og det var et utrolig populært objektiv veldig lenge, i hvert fall når veldig mange hadde en kombinasjon hvor de hadde GH5 eller GH4 med en speedbooster og det Sigma-objektivet. Ja. Mm. Den kvaliteten du fikk ut av den pakken der var på et veldig høyt nivå. Ja. Og jeg hadde den kombinasjonen der i nesten 2 år og gjorde alle freelance-jobbene mine med den pakken der. Ja. Og det funket dritbra hver gang. Du hadde ikke autofokus, på en måte. Du hadde liksom ikke Det var fordi du brukte en speedbooster, men hadde du brukt det på et Canon eller Nikon-kamera, som var beregnet for, så hadde du jo hatt det. Da hadde du det. Mm. Men igjen, det var noe jeg var klar over. Ja. Så jeg stolte ikke på autofokusen. Det som var fint var at jeg lærte å fokusere manuelt. Så jeg kan fokusere manuelt på video. Ja. Og det gikk på en måte, jeg kjente den pakken så godt, at det gikk på intusjoner. Liksom. Jeg visste på en måte, fokusen satt hele tiden da. Og den pakken her kostet jo veldig, veldig lite, sammenlignet med andre profesjonelle videopakker. Nå er det jo et litt tynt argument mot autofokus, at det gjør at du lærer å fokusere manuelt. Men jeg skjønner hva du mener. Ja. Det objektivet var jo veldig unikt, fordi det var det første zoom-objektivet med blender 1.8 hele veien. Og da jeg testet det, så var jeg egentlig nesten sjokkert, fordi jeg tenkte at jo, alle kan lage et zoom-objektiv med blender 1.8, men får man lage det godt innenfor den størrelsen og den prisen det var, og det hadde de klart. Ja. Det var veldig, veldig bra. Så det var lyssterkt, og det var bra, og det var kompakt, og det var relativt rimelig. Ja. Og til video så hadde lite breathing, altså når du endret fokus, så var det endret du utsnitt i veldig liten grad, som alltid er et problem på vanlige objektiver. Det er litt derfor man har dedikerte sine objektiver, blant annet. Ja. Og det gjorde det også i liten grad. Så det var et sånn juvel, altså. Ja. Og ikke bare fordi det var liksom bedre enn originalen, for det var det ikke, for det fantes ingen original. Og der har også tredjepartsprodusenter gjort en formidabel innsats, synes jeg, med å fylle inn hull. Altså lage objektiver som originalprodusentene ikke lager. 150-600 zoomer ble kjempepopulære. Sigma og Tamron har jo solgt bøtter og spann av dem. Ja. Og det har manglet hos originalprodusentene. Så mange sånne ting har vært veldig smart. Så tredjepartsoptikk er jo fint hvis de tilbyr noe de originalprodusentene ikke tilbyr. Og det er fint hvis de har en billigere versjon. Og noen ganger så har de også en bedre versjon. Men med de begrensningene vi snakker om her da. Ja. Og det er som du sier at liksom, historisk sett så var det jo litt sånn problem med autofokus og sånne ting på starten, men nå er det såpass bra at du får veldig, veldig fin kvalitet fra tredjepartsoptikk også. At det er veldig vanskelig noen ganger å på en måte nevne hva er det man ikke får.
i tredjepartsoptikk. Du får egentlig veldig mye av det samme. Jeg tror kanskje fortsatt at hvis du er helt avhengig av den ekstremt aller raskeste autofokusen, mm-hmm. så vil den være raskere på originaloptikk, rett og slett fordi at på tredjepartsoptikk så gjør det en oversettelse. Ja. Når Sigma for eksempel lager et objektiv for Canon og Nikon og Sony, bare for å ta et eksempel, så er det innvendig akkurat samme objektivet. Forskjellen er fatningen. Ja. Og så gjøres en oversettelse inni der et eller annet sted, fra Canon eller Nikon eller Sony-informasjon til Sigma-informasjon. Og den oversettelsen tar litt tid. Så jeg har ikke gjort noen målinger, men jeg vil påstå allikevel at den aller, aller raske støtefokusen vil du kunne få fra originaloptikk. Ja. Men så dukker jo spørsmålet opp, hva er originaloptikk, og hva er tredjepartsoptikk? Når Sigma lager objektiver for L-mount. Ja, ikke sant? Så er vel det originaloptikk, for de er med i L-mount Alliance. Ja, og det er til Leica. Leica. Og Panasonic. Leica. Og Sigma. Og Sigma. Ja. Sigma har noen to modeller av noen kamera som hovedsakelig brukes til video. Ja. FP og FPL. Ja. Men de har L-mount. Og da er det jo egentlig originaloptikk. Ja, det er jo egentlig det. Mens når de lager akkurat samme objektiv for Sony, så er det tredjepartsoptikk. Ja. Så de lager nøyaktig samme objektivet, men både som originaloptikk og tredjepartsoptikk. Ja. Det skal ikke være lett dette her. Nei. Nei, fordi det er jo det som er viktig å tenke på, det er liksom det at fatningen skal passe. Mm. Det var faktisk en interessant samtale vi hadde på kontoret her om dagen om speedboostere, altså metabones. Og vi fant ut at det har vi nesten ikke solgt noe av i det hele tatt, de siste årene. Det var veldig populært at det kom. Det var veldig populært at det kom, fordi jeg vet at det var veldig mange som ville ha altså Sony-kameraene til å filme på, men de likte Canon-objektivene. Ja. Så de kjørte en adapter der. Mm. Eller de ville ha Panasonic GH-serien, men med Canon-objektiv. Så de hadde en speedbooster da. Ja. Men det har forsvunnet helt. Ja, og så, det er jo litt fordi sikkert det har kommet mer objektiv som passer til systemet. Ja. Så du trenger det ikke. Og litt fordi altså det har jo fortsatt en funksjon, tenker jeg, fordi at en speedbooster, det den gjør er at du tar et fullformatobjektiv gjerne av en fatning, setter på et kamera med en annen fatning, med en speedbooster imellom, og det kamera da, APS-C for eksempel, så setter du en 35 mm, skal se, nå skal jeg bare holde tunga rett i munnen her, setter du en 50 mm 1.4 med EF-fatning, med en speedbooster på et Sony APC-kamera, så får du samme bildevinkel og samme lys, altså samme dybdeskarphetskontroll da, ja. Som om det var originaloptikk. Mm, mm. Så du får bildevinkelen som om du satte en 35 mm på. Så 35 mm bildevinkel på en APC gir jo samme som 50 mm på en fullformat omtrent. Mm. Og i stedet for at det blir 1.4, så blir den blender 1.0. Mm. Så du får en ekstra blender, så du har samme dybdeskarphetskontroll og samme bildevinkel. Og det var jo hensikten. Mm. Og det er fortsatt i bruk, men ikke så mye, vi selger ikke så mye fra metabones, men Canon har jo kommet med en adapter fra EF til RF, som gjør det samme. Yep. Så du kan bruke fullformat EF-optikk på for eksempel da C70, som vi filmer med her nå. Mm. Ja. Det er vel ikke bare et eksempel, det er kanskje det eneste du kan bruke det på. Det var det, de lanserte den adapteren med Canon C70, fordi C70 er 35 mm. Og da, Super 35. Mm. Og da kunne da ha fullformatsobjektivene på den med EF-objektivene da. Ja. Og da kjørte de på med speedbooster, som gjør at det blir på en måte da tilsvarer fullformat. Samme dybdeskarphet og samme bildevinkel, så du slipper omregninger og masse dill. Ja. Du kan jo bruke det på andre kameraer i EOS R-serien, og mange av dem filmer jo kan jo filme i Super 35-format. Så skal du filme i Super 35-format, så er det jo kjempefint å bruke til det, for da slipper du omregningen hele tiden. Mm. Men så der brukes det fortsatt. Ja. Men det er mye mindre av salg av de adapterne enn det er før, i hvert fall. Ja. Det kan jeg godt si. Det er det. Og det er jo, det har nok mye med at det er kommet originaloptikk eller tredjepartsoptikk som er tilpasset systemet, så du slipper en sånn fatningsendring. For fatningsendring er alltid komplisert, for da mister du veldig mye autofokusen vanligvis. Ja, det gjør det.
Da blir kanøtefokusen bli hakkete og ujevn og treg. Og det vil du ikke ha verken på video eller når du skal følge et motiv i bevegelse eller noen ting. Det fungerer på stillestående motiver, men ja. Til foto. Til foto, ja. Ja. På video så var det, det var umulig. Mm. Rett og slett, ubrukelig. Mm. Som er kjørt manuelt. Jeg bruker Sigma-objektiver for Canon med adapter til Fujifilm. Ok. Funker helt fint hvis du ikke skal gjøre noe avansert autofokus. Ja. Men jeg vil ikke gjøre avansert autofokus på det. Så la oss gå gjennom litt. Vi har jo et par tester da, som vi har i en video, hvor vi tester litt forskjellige objektiver. Vi har jo snakket litt om Sigma, men vi har jo også veldig, veldig gode objektiver fra både Tamron og Samyang, for eksempel, som vi testet på Sony, da, fordi det var det vi hadde objektiver til for alle merkene. Mm. Og det vi fant ut av var at Tamron og Sony har et unikt samarbeid, eller eierskap-messig. Ja. For de har vel noen eierandeler i hverandre? Ja. Så vidt jeg forstår, så eier Sony 50% av Tamron. Ja, det er noe sånt. Ja. Så fordi det vi fant ut var at hvis du skal ha en 2470, for eksempel, du har en 2470-28 til Sony, G-Masteren til Sony, og så går du ned til, hvis du vil ha det samme objektivet til, fra Tamron til Sony, så blir det ikke 2470, fordi de skal ikke ha samme brennvidde. Så det blir, hva er det blir da? 2875. Ja. Ja. Fortsatt 2.8, ja. Men mye mer kompakt, ja. Mye billigere. Men det er bare nok det at liksom, hvis du søker i nettbutikken vår på 2470, så kommer ikke Tamron opp til Sony. Nei. Den kommer opp til Nikon og Canon, men ikke til Sony, fordi da er det 2875. Det er liksom, bare sånne småting som det da, som jeg fant ut i hvert fall da. Og det er jo en litt interessant ting, for det første så er det jo, synes jeg det er fint for oss som skal kjøpe dette her, at de ikke er helt like. Altså det er greit å kunne si, ok, men jeg vil ha en 2470, men jeg vil ha en billigere enn Sony, da kjøper jeg Tamron. Mens de tilbyr ikke 2470, så hva gjør du da? Jo, du kan kjøpe Sigma fortsatt, da, for de har 2470. Ja. Ja. Og så har du 2875 hvis du vil ha noe som er mer kompakt og mye rimeligere. Mm. Og du ikke er så avhengig av 24 mm. Men mange er litt avhengig av 24 mm. Jeg klarer meg uten en eget vidvinkelobjektiv hvis jeg har 24 mm på en standard zoom, men ikke hvis jeg har 28 mm på en standard zoom. Så jeg sparer et objektiv hvis den går for 24 mm. Ja. Men for andre så er det ikke sånn, og da er det ikke noe problem. Skal du filme, så er det ikke alltid så gøy med ekstreme vidvinkler, for du får mye rart ut i kanten når du panorerer, for eksempel. Og da kan det være 28 er like så bra. Og da har man det alternativet. Men det er jo naturlig at når Sony eier deler av Tamron, at de ikke vil at de skal lage direkte konkurrerende objektiver. Ikke da er det bedre å putte noe imellom der. Ja, absolutt. Vi snakket også med noe fra kundeservice med tanke på liksom, jeg sa til dem bare sånn, forklar forskjellene litt sånn spesifikt, og de sa altså bærtetting er jo også et tema som er veldig viktig å bedømme om du faktisk trenger da. Du må liksom vite om du trenger et bærtettet objektiv eller ikke. Ja. Vet ikke om det er noe så er det stor forskjell der. Det er det nok, men det er nesten umulig å si. Fordi værtetting, det er blitt bedre med årene, men tradisjonelt så har værtetting vært 80-90% markedsføring og 10-20% værtetting. Okay. Vi hadde en stygg sak med en merke, jeg skal ikke nevne akkurat hvilket, men de lanserte et kamera som de sa var værtettet. Og i begynnelsen, hvis det kom inn med vannskader, så reparerte de det, men etter hvert så sa de at nei, det er ikke garanti, fordi dette kameraet er værtettet, så hvis det er vannskadet, så har du brukt det feil. Ja. Og en stund etter det, så viste det seg at det manglet helt værtettinger der hvor festet til nakkeremmen var. Oh, ja. Så kunne det bare renne vann nedover nakkeremmen, og så over det festet, og så inn i kamera. Aha. Og likevel så hadde de da ikke reparert det på garantien, fordi de hadde definert det som værtettet. og sånne ting gjør at, ok, de sier det er værtettet, men hva betyr det egentlig?
så skal man skryte noe av noen, så skal man skryte av Olympus. De lærer oss teste værtettingen. Ja. Allerede for 15 års tid siden, så fikk vi lov til å teste Olympus speilreflekskamera under rennende vann i springen. Jeg tok bildet med blitsen oppe under rennende vann i springen. Jeg har fått lov av Olympus og dyppet kamera i fjorden og filmet under vann mens jeg gjorde det. Bare tok det opp, tørket av det verste vannet og fortsatte å fotografere. Og det er det ingen andre som gjør. Så Olympus, de har værtetting, de andre vet ikke. Neida, de fleste i dag har god værtetting på det de sier de har værtetting på. Ja. Men det fortsatt litt sånn markedsføringen bak det. Mm. Så forskjellen skal du ta det fram når du tar noen bilder, og så legge det ned i baggen når du er ferdig med å ta bilder, eller skal det stå på et stativ ute i horisontalt vestlandsvær i november i noen timer for å ta en timelapse eller noe sånt. Mm. Og det en vesentlig forskjell på de to tingene. Ja. Og når det da kommer til tredjeparts eller originaloptikk, tja. Vi vet at toppseriene til originalprodusentene er godt værtette. Og så fra tredjepartsprodusenter så sier de noen ganger at det er værtette, og da må vi anta at det er ganske godt værtette. Men vi får ikke lov å teste det, og vi har ikke råd til å vi får ikke lov til å teste på deres risiko, vi har ikke råd til å teste det på vår. Nei. Så da har vi ja, vi har jo Tamron og så Samyang. Det som overrasket meg egentlig med disse testene vi gjorde var vi testet 35mm, vi testet 85 og 24-70. Det som overrasket meg var 85mm fra Samyang. Mm-hmm. Fordi der er forskjellen på pris mellom Sony sin 1.4 og Samyang sin 1.4 ganske, ganske stor. Samyang sin 1.4 koster under 7000 kroner. Ja. Og Sony sin koster over 7000. Ja. Så det, men begge to har Blender 1.4. Mm. Og vi tok jo portrettbilder med begge to. Og hvis du setter de mot hverandre, så klarte de i hvert fall ikke jeg å se så mye forskjell. Nei. Og da begynte jeg liksom å stille spørsmål. Hva, altså, ja, hvorfor er de like bra på en måte, mm. når prisen er såpass forskjellig? Mm. Nei, og det ene er jo at altså, Tamron og Sigma kan jo i dag ta høyere priser, fordi de også har fått et merkenavn. Ja. Noe de ikke hadde for 10 år siden. Og det merkenavnet har ikke Samyang enda. Så Samyang kan ikke ta betalt for merket sitt. Og så har de noe å bevise. Mm. Fordi Tamron og Sigma er så kjent, så skal folk ha tredjepartsoptikk, så er det føles det trygt å kjøpe det. Det føles ikke nødvendigvis like trygt å kjøpe Samyang. Du har ikke hørt om det på en måte? Nei, ikke i samme grad. Nei. Vi som jobber med det har jo hørt om det, men, ja. Men det er ikke det som er fremme hele tiden. Nei. Og derfor så kan de ikke ta en like høy pris, rett og slett. Og dette viser jo også litt at det å lage et objektiv, eller å utvikle et objektiv, koster ikke så vilt mye penger. Produsentene tar så mye for det som de tror folk er villige til å betale for det. Og noen ganger mer, men så tilpasser folk seg, for det er det de vil ha. Og det kan Canon og Sony og Nikon gjøre. De kan sette en pris, og så er det det folk betaler. Mens de andre må komme etter. Og hvis Canon har satt en høy pris på sin, og noen lager en tredjepartsalternativ, så må de legge seg litt under. Men den prisen de legger seg på har ikke nødvendigvis noe med produksjonskostnadene å gjøre. Og dette vet vi jo aldri med sikkerhet, hvordan marginene deres er. Vi vet bare at våre marginer er latterlig lave, så ikke prøv å prute hvis det kommer an. Men, Vi så jo, det vi så forskjell på var, det var to ting som vi la merke til da, på forskjell. Det var liksom sånn, på Sigma og Sony sine objektiver, de fleste hadde trinnløs blendering på objektivet. Ja. Og det innenfor video, så er det veldig, veldig viktig noen ganger. Mm. Fordi da kan du endre på blenderåpningen uten at du ser de hakkene i lysforskjellen på videoen. Ja, men vanligvis så er det jo bare blenderringen som er trinnløst, det er ikke selve blenderen. Den går fortsatt i steg. Beveger seg veldig, veldig fint. Sånn, ja, det kan være en åttendel steg eller noe sånt. Ja. Ja. Så du ser veldig lite den på en måte hakket, i stedet for å liksom skru på en av ringene på kamera. Ja. Så at du ser på en måte liksom de stegene nedover, så blir det en veldig fin overgang da. Og så slipper du en del å høre klikk som kommer inn på mikrofonen eller noe sånt ja, også når du ja. Gir. Mm. Og de er veldig, veldig lydløse av de. Ja. Og så er det også, du har jo fokusknapp på objektivet.
det er også en sånn veldig fin ting noen ganger da, noen som er vant til det og bruker det. På Samyang så har du jo ingenting på objektivet. Nei, med fokusknapp så mener du at du kan forhåndsinstille en fokusavstand, og så kan du bare trykke på knappen så hopper den dit. Ja, for eksempel. Ja. Du kan egentlig stille den knappen på objektivet til hva du vil. Ja. Det kan være hva som helst. Men på Samyang så er det jo ingenting. Nei. Men det var egentlig den store forskjellen vi så. Og det vi også la merke til var jo at fargene var litt annerledes fra hvert objektiv vi brukte. Ja. Så når vi byttet merke, så vi at fargene var litt annerledes. Mm. Ikke noe stort som du kan, som du ikke kan fikse i Lightroom på. Du må liksom bare endre hvitbalansen litt, så blir det helt likt. Men følte du at den ene fargen var bedre enn den andre fargen, eller var det bare litt annerledes. Subjektivt bare? Den var bare annerledes. Ja, det som var greia, det som er veldig viktig å nevne, er at hvis du skal gjøre video, så er jo de fargene nok et forskjell til at du ikke kan matche de sammen så bra sammen. Er det det så hvis du kjører log, eller blir det da så svak uansett at det forsvinner omtrent? Eller kommer de tilbake når du kjører på en... Vi kjørte log på alle klippene vi filmet, og så hadde vi forskjellige objektiver med samme motiv, og vi så en vesentlig stor forskjell når vi slang på farger, samme fargeprofil på alle kameraene. Ja. Og det som, på alle klippene, det som er veldig vanlig da, i hvert fall for sånn som jeg jobber, at hvis du kjører 2-3 kameraer, og så slenger du på da samme fargeprofil på alle kameraene. Og hvis du har samme kamera, men forskjellige merker på objektivene, så vil du se forskjell. Ja. Og da sitter du og småpirker og prøver å få dem til å se like ut da i redigeringen. Da ryker arbeidsflyten din, ja. Ja. Og da bruker du mer tid på det enn pengene du tror du sparer på en måte ved å kjøpe litt forskjellige objektiver. Så alle objektivene, det er som du sier, det er ikke noe feil farger, det er bare annerledes. Mm. Kan være litt grønnere, litt mer... Det er, liksom, det er sånne små forskjeller, men hvis du skal ha flere kameraer, og du skal kjøre multikameraproduksjon, og du har samme kameramerke på alle sammen, sørg for å også ha samme objektivmerke. Ja, for det var bare mellom objektivmerker du merket det. Ja, ja, ja. Ikke innenfor... Det var ikke sånn at hvis du kjører billig produsent, så kan de ha masse forskjellige farger på forskjellige objektiver? Nei. Det var mellom merkene. Det var mellom merkene, ja. Ja. Nei, men det er veldig godt tips, altså. Mm. Så, og veldig viktig tips. Ja, det er viktig å tenke på. Så heller kjøp hvis du... Ja, velg... Hold deg til et av merkene hvis du skal ha flere kameraer som kjører samtidig. Mm. Du sparer... Tro meg, det er sånn, jo mindre postproduksjon... Ja, altså, å få det likt, det er jo, må jo være nesten håpløst. Det er kjempevanskelig, og det er kjempeirriterende. Ja, det er mulig du kan plukke en farge et sted og si at den skal være den fargen, og så få justert det, men det blir ikke likt, nei. Og med en gang du begynner å se på de detaljene, så klarer du ikke å unngå å se det heller. Nei, ikke sant. Ikke sant? Det kan hende at du ikke tenker noe særlig over det, men med en gang du begynner å legge merke til det, så er det veldig vanskelig å liksom fokusere på noe annet. Ja. Og da sitter du bare og tenker på det, i stedet for å tenke på det du egentlig skal tenke på, som er liksom selve produksjonen. Du sitter og liksom pirker på det. Mm. Og da må du bruke mer tid i postproduksjon, som koster mer penger, og da har du på en måte liksom... Da er det i hvert fall ikke noe vits i å kjøpe et billigere objektiv for å spare penger. Nei. Hvis du bare pådrar deg masse unødvendig ekstra arbeid. Du, så, og det betyr jo at man må tenke på dette her egentlig før man begynner å investere i utstyr. Ja. For det øyeblikket du har kjøpt et objektiv, så er det jo da egentlig mer eller mindre bundet da. Ja, egentlig. Rett og slett. Til foto så er det jo ikke noe problem. Nei. Men til video så er det jo egentlig allerede litt bundet. Ja. Så ja, viktige ting å tenke på. Mm, absolutt. Det er jo alltid en del sånne funksjoner på en del av disse objektivene. Sånn som det vi sa om at det blir rett opp i kamera, denne knappen du snakket om. Noen har bildestabilisator, noen har ikke bildestabilisator. Bildestabilisator er veldig, veldig kjekt. Men hvis du har stabilisator i kamerahuset, og det er brennvidder, si under en 150 mm eller noe sånt, så er det, klarer du det helt fint med den som er i kamera. Og da er det ikke så veldig farlig hva du slenger på. Men på teler så må du ha en god stabilisator i kamera. Nei, unnskyld, i objektivet. Og jeg har testet tredjepartsobjektiver som sier at nei, dette her er laget for kameraer med stabilisator i huset, så det er ikke så viktig. Og så var det kanskje en 70-300 mm. Og det fungerer helt fint på 70 mm, og helt fint på 100, og til dels også 150, men på 300 så har du nesten ingen funksjon. Og da står du der plutselig med
uten stabilisering. Mm. Og det ikke så gøy på 300 mm. Ikke i dag. Vi klarte det i gamle dager, men i dag så har vi ikke lyst på 300 mm uten stabilisering. Nei. Og i hvert fall hvis du vant med stabilisering. Særlig da. Og så går ned. Mm. Det vil man ikke. Nei. Det ikke noe gøy. Nei, det ikke gøy. Nei. Alt man er vant til og mister, det, ja, det er ugreit. Ting man aldri har hatt, det er ikke sånn, så farlig. Det er noen som spør sånn, hva er den store forskjellen? Og det er sånn at det merker du når du går ned et hakk. Mm. Hvis du går opp et hakk, så merker du det kanskje ikke så veldig mye, men når du går ned igjen til et lavere nivå, så merker du med en gang hvor vant du har blitt med den luksusen da, som du har på et høyt nivå. Det gjelder også for altså den optiske kvaliteten, og det gjelder for stereoanlegget ditt, og det gjelder for bilen din, og det gjelder for alt, altså maten din. Og biler spesielt. Ja. Det er vanskelig å gå ned i livsstil generelt. Ja. Du vil ikke det. Nei, det vil ikke. Det er bedre å være rik og frisk enn syk og fattig, er det ikke det? Jo. Det er helt riktig. Ikke at jeg har prøvd noen modeller, men nei, jeg vet hva jeg ville valgt i hvert fall. Hvis jeg kunne velge. Ja. En ting som vår kjære, søte, snille Ken Roger nevnte litt, var investering og videre salg. Ja. Så hvis du kjøper et Sony-objektiv G-Master i en 85 mm da, for 23 000 et eller annet som koster nå, når du skal selge den igjen, så vil du få, ikke full pris, men du vil få ganske mye for den. Mm. Hvis du kjøper en Samyang 85 mm, så kan du ikke garantere at du får på en måte liksom tilsvarende. Nei, så den holder seg noe litt bedre. Men så kan det jo fort bli et interessant regnestykke med akkurat de to objektivene da. Siden den ene koster tre ganger så mye som den andre, og en vanlig sånn going tommelfinger i vei eller finger i vær bruktpris er jo 2/3 av nypris. Så hvis du selger en 85 mm G-Master fra Sony brukt og får 2/3 av den, så har han tapt seg i verdi ganske nøyaktig like mye som nyprisen på en Samyang. Ja. Så hvis du får mer enn ingenting når du selger en Samyang, så kommer du da økonomisk bedre ut av det in the end. Men dette her er jo, det er ikke bare bruktpris, det kommer an på hvilken følelse gir objektivet deg mens du bruker det. Ja. Og hvis du føler deg bedre med originaloptikk, hvis det gir deg liksom, nå har jeg det beste, nå skal jeg ut og ta de beste bildene, ja, så kan det fort være verdt hele den prisforskjellen. Si det øker selvtilliten din til å ta på deg de fotooppdragene, for eksempel, som du vanligvis før ikke kunne liksom, eller tørte å ta på deg, men nå sier du med det riktige utstyret, og med det bra kamera og det bra utstyret, så får du den økt selvtilliten til å si ja med hånd på hjertet at jeg kan levere kjempebra bilder til dere, så får du jo pengene bare der. Ja, og ikke bare pengene, men hvis du får tatt bilder der, eller laget videoer du ellers ikke ville tatt eller laget, så trenger man ikke tenke så mye på de kronene heller, fordi det er andre ting der som kanskje har vært mer. Vi har jo Leica-kunder som kommer inn og sier, ja, det koster mye med Leica-kamera, men det gir meg inspirasjon til å ta bilder som ikke ville fått med noe annet kamera. Ja. Og det er kanskje et av de beste argumentene jeg har hørt for å bruke mye penger på fotoutstyr. For det er ikke som en hammer. Nei. Det er et kreativt verktøy. Og da er det viktig at det gir deg den kreative inspirasjonen som du trenger. Føles riktig. Det skal føles riktig. Det handler om følelser, dette her. Ja. Det var det Isidor Åstrøm sa. Han kom inn og lagde en episode med veldig sånn teknisk episode som jeg anbefaler alle å høre på. Nesten to timer hvor han sitter og prater om ISO, om karakteren til objektiver. Easy, til, mener du? Hæ? Snakker om Easy? Ja. ISO. ISO. Ja, han snakket om veldig mye om karakteren i et objektiv da. Mm. Han tester veldig mye forskjellig og sånne ting, men altså, alt handler om følelser. Mm. Det er bare følelser alt sammen. Ja. Det er et uttrykk du ønsker. Og, og man kan si at det objektivet kanskje er 2% bedre i hjørnet enn det objektivet, men ta nå en kikk på de gamle mesterne da. Se på den tekniske kvaliteten på det bildet av han som ble skutt under den spanske borgerkrigen, akkurat i det han detter. Det er ingen som noen gang vil kritisere det bildet for å være uskarpt i hjørnet. Nå er det litt fordi det er uskarpt overalt, men det bildet er ikke teknisk bra. Nei. Men det er et ikon i verdenshistorien. Og kan du ta et ikon i verdenshistorien, så driter folk i de siste 2% av bildekvalitet. Ja. Gå nå for all del ut og ta gode bilder. Ja. Det er så mye viktigere. Og hvis noen kritiserer Alberto Korda fordi bildene er litt uskarpt i hjørnet, så blir de kastet ut av utstillingen umiddelbart. Da er det ingenting der å gjøre. Så, ja.
Jeg er helt enig med deg. Jeg tror vi avslutter på den. Vi kan ikke bli sagt bedre enn det, egentlig. Det var egentlig det, og så takker Erik igjen for å dele din kunnskap og gjøre meg og andre som lytter på smartere. Takk for at jeg fikk være med i dag. Det er veldig hyggelig. Det skjer jo ting i fotoendeverden, og vi er jo i Oslo nå. Men vi er jo ikke bare i Oslo lenger. Nei. Vi er i Bergen. Vi er i Bergen også. Er ikke vi da, for vi sitter i Oslo. Men vi har avdeling i Bergen. Ja. Og avdelingen i Bergen, den er litt sånn for deg som trenger en løsning. Ja. Hvis du trenger et kompakt kamera og et minnekort, så ta gjerne kontakt med kundesenteret vårt. Men hvis du har en utfordring og du trenger en løsning for den, så gå innom i Media City i Bergen. Der er det tre svært dyktige karer som fikser det for deg. Rett og slett. Rett og slett. Ja. Så vi håper alle som er i Bergen-området har mulighet til det. Alle som trenger en god løsning og trenger god hjelp til det. Stikk innom. Veldig bra.